Da skal vi se litt hvordan vi bruker verktøyet skjæring mellom to objekter. Det er noe som brukes veldig ofte i GeoGebra. Her har jeg to forskjellige funksjoner som er tegnet inn som grafer her. Det punktet, skjæringspunktet der, det er jo for så vidt lett å se her at det er punktet 3, 9. Men hvis vi skal gjøre det på riktig måte, så skal vi bruke for å markere det punktet, så skal vi bruke et verktøy her oppe i forhold til å finne et skjæringspunkt. Og hvis vi leter litt i de forskjellige menyene her, så har vi jo ulike verktøy for å finne ulike ting her nå. På det verktøyet her, som normalt står som nytt punkt, ned på lista her, så finner vi skjæring mellom to objekter, og det er det som er det sentrale. Nå klikker jeg først på den, og så klikker jeg på en av peker og klikker på en av de to objektene. Det betyr den grafen her. Og så går jeg bort og peker på den andre, og det er samme hvor her jeg gjør det. Når jeg klikker her nå, så kommer det automatisk et punkt A der. Og det punktet A, det står jo her nå, det er punktet 3, 9, det som jeg sa. Og det er jo fordi at jeg har rutene tilbake, så er det lett å se. Men det er også sånn at det punktet, det kan være veldig greit å ha markert sånn, men det kan også være greit å markere med de to, altså selve punktet her ute i grafikkfeltet også. Og når jeg da peker på punktet, høyreklikker og klikker egenskaper, så har jeg under basis her, så har jeg muligheten til å, nå står det vis navn, og navnet i dette tilfellet, det er jo A, derfor står det A der. Men jeg kan også velge navn og verdi, og verdien det er jo det punktet heter, nemlig 3,9. Så hvis jeg klikker på navn og verdi her nå, så ser dere at da får jeg punktet stående her. Jeg har også visse muligheter til å kunne flytte litt på det, tenkte jeg. Nei, det sto ganske fast stille der. Men da ser dere at det da står punktet markert. Det kan være lurt å bruke når vi i en tekst på oppgaven skal forklare hvordan vi kom fram til det punktet. Da kan vi skrive at vi brukte verktøyet skjæring mellom to objekter. Vi skal også se på hvis vi f.eks. sier at en y-verdi er 4, og vi legger inn en linje her, og vi skal markere hvor det er skjæringspunktene med de to grafene da. Så kan vi gjøre det ved at jeg f.eks. da her nå skriver y er lik 4. Da får jeg en linje som går fra som krysser y-aksen på 4. Hvis jeg nå skal se, og nå ser jeg tydelig her at her har jeg ikke noe rutenett som hjelper meg veldig mye. Nå skal jeg bare teste ut det samme verktøyet igjen. Klikker her oppe på skjæring mellom to objekter. Klikker nå på denne funksjonen her. Sånn. Og så på linja der. Og da blir det punktet markert der. Og der ser dere at det punktet heter 0,54. Det kan jeg da sette her også ved at jeg går på egenskaper og vis navn og verdi. Så får jeg det til å stå på den måten også. Punkt bi, og den heter det. Hvis jeg nå skal markere det punktet der, det vet jeg ikke akkurat hvor er. Bruker samme verktøy, skjæring mellom to objekter. Klikker på den, og klikker på den. Og da kommer det automatisk inn her. Det ser dere at det er 1,34 der. Så jeg tar og høyreklikker på den også, og sier egenskaper og navn og verdi. Da kom den inn på den måten også. Her ble det jo veldig tett oppå hverandre. Kanskje jeg skulle gjøre sånn, flytte litt på aksene her, sånn at jeg fikk dette her litt fra hverandre på denne måten, for eksempel. Så ser dere at da ble det kanskje litt grann tydeligere. Nå fikk jeg ikke med meg den der, så da prøver jeg det en gang til. Og høyreklikker på den, og egenskaper, og navn og verdi, sånn som den der. Sånn, da ser jeg den på en tydeligere måte her oppe.